Steget. Hei, Christian! Hei, velkommen til garasj. Christian Ingebrigtsen popartist og medlem av gruppen A1. Christian en av Norges mest suksessfulle artister. Han har solgt mer enn 3 millioner album verden over, og hatt flere nummer 1 hits på de britiske hitlistene og på VG-lista. Christian også låtskriver og produsent for en rekke andre artister i tillegg til seg selv. Oi, så fint du har fått det her, Christian. Ja, her er jo, dette er jo jobben min da, på en måte. Du har studio her i en sånn flott gammel gård. Ja. Du bor kanskje rett i nærheten av det? Jeg bor rett over jordet, rett og slett. Det er jo et vanvittig fett liv du har levd, ifra ung alder. For meg så har jeg alltid visst at dette er kallet for livet mitt, å skrive musikk og jobbe med musikk. Så det har vært opp og ned, men jeg har vært utrolig heldig, og jeg er veldig, veldig takknemlig for at jeg har fått levd det livet jeg har gjort så langt. Altså, har det alltid vært en del av deg, eller altså, har du noe sånn her, dette er arbeidet mitt, dette er livet, altså, går det alltid ett? Jeg som privat er jo veldig mye jobb hele tiden. Man har alltid laptopen eller telefonen på, og det er veldig lite tid til det private. Samtidig så lever jeg jo av hobbyen min. Altså, det ikke en sånn hemmelig frimerkesamling etter hjørnet hjemme hos deg, eller en fotballsko under en hylle som du spiller med? Jeg begynte jo som veldig interessert i bil også. Da jeg var 15 år kjøpte jeg min første bil. En boble. Nei. Som vi pusset opp, jeg og pappa da. Det eneste vi fikk aldri tettet den helt. Det var alltid noe eksos som lakk inn. For lukket jeg alle sluser på den der, så ble jeg kvalm og svimmel. Du hørte triks da med boble da. Det er hvis det er kaldt ute. Triks er å åpne opp alle vinduene, så det blir like kaldt inne i bilen som utenfor. Ja. Og så sitter du i t-skjort og later som. Ja. Ja. Men du, jeg skulle jo ta med en litt sånn artig bil til deg. Ja. Dette er en bil som krever antrekk, og den føler jeg krever smoking. Jeg har faktisk smoking. Ja. Der er den. Kjøredressen på. Kjøredressen på. Hvor er bilen vår, da? Jeg vet ikke. Min venn, en Aston Martin Rapid S. V12-er, 560 hester. It's all yours. Kan du kjøre, du? Så skal jeg sitte på, ja. Skal jeg tørre å kjøre dette her, da? Vet ikke hva som åpner dette her, engang. Oi, der, ja. Wow! Men det automat. Det automat, men det også en manuell. Det kan du bestemme selv. Hvis du ser bak her, så har du sånne paddler. Mm. Har du gått bremsen? Bremsen. Særlig han. Nå er det nesten sånn at jeg håper at vi blir stoppet. Det liker jeg. På bremsen, foten på bremsen, trykk på drive og kjør. Man sitter litt lavt. Men hvordan skyter jeg raketter og sånn her? Vi bestemte oss for å vise oss frem litt, så vi dro til en bensinstasjon for å henge med rånerne. Men her var det ingen. Derfor dro vi videre til Refsnes gods. Lunsj, da tar vi lunsj. Er det ofte det er sånn stil i garasjen? Du, det er kanskje for sjelden. Ja. Det tenker man om. Dette her er jo som å være i en James Bond-film, det her. Ja, det er det. Er det sånn å være A1, Christian? Sånn er det hver dag. Nei, det er jo som i garasjen. Noen dager er det mer glamour enn andre. Ja. Jeg må si at jeg synes det er utrolig fett, altså. At vi faktisk har kjørt råner rundt i Ski med Aston Martin. Vi har stoppet på Esson i Ski med Aston Martin. Så jeg tenkte vi skulle få brukt den der track-knappen din, ja. Mm. Så jeg har med et par hjelmer. Det høres skummelt ut. Det høres skummelt ut. Ja.
Nei, vi får ta oss en spreit med oliven. Ja. Men det var dårlig med raketter I bilen. Etter en fabelaktig lunsj dro jeg og Christian videre. Det på tide å sjekke hva Aston Martin god for. Det ikke hver dag vi ser på ekte Munch mens vi spiser lunsj. Tenk det. Kristian, når vi kommer til Rudskogen, ja. Vi må jo få teste den litt også. Du må jo få kjenne ordentlig på den. Ja. Det ikke helt James Bond, men siden vi på reisebilbanen, så må du ha hjelm på. Ok. Da saler vi opp. Det høres bra ut. Da saler vi opp. Go. Bare begynne å gi på gass her, du. Det går fint, det. Gi på. Kjør på. Da bare 140 igjen, da. Herlighet. Sikter du på den oppe der? Ja. Yes, og så går du inn der. Skjønner du? Så du har bare sånne store, fine smykker. Ja. Yes, sir! Nå kan du bare kjøre og kose deg. Ok. Tråkk til! Og på! Jeg merker at jeg tør ikke å tråkke til det jeg kanskje hadde tørt hvis det var en bil som ikke kostet 3 millioner. Det gøy, altså. Ja, nå skal vi inn I bittre. Fy søren, så gøy. Du kjenner jo at det mye potensial her, da. For både fart og... Det en kraftig bil, altså. Du kjenner at det aksefært, altså. Og vi var langt ifra grensa. Takk for turen. Det jeg som sitter på. Se da, han Borgermoen. Han går det bra for nå. Ikke nok med at han kjører Aston Martin. Han har Christian Ingebrigtsen som sjåfør.